Ja, så færer vi i gang til 17. tøymann. Og 17. tøymann tar alle jeg visler færre jøk noen Galaterbrev. Vi hittir etter hva det Galaterbrev lærer dere, til hva det sier. Og så hoksa jeg at komme sindre inn av hva tøytning det her. Det kan godt være at jeg flatter det bare tingene sin sammen. Så kan vi teka en sammandrott til senast. Galater brev er omkrevnet for evangeliet og nøygods. Og evangeliet er en glede til en gode båtskaperen og nøygods. Og til er ikke omkong, til i breven tar prekk av Paulus av frelsene er enast ved trygg og ikke av versk. Det er godt for oss mennesker, til at vi mekner ikke å gjøre nøyka versk, eller gjøre nøyka for å kunne bli frelst. Det er lukka som tann grunden er lagt. Ta kunne vi få tann frien og ta gleina som Paulus tåsar om tolju Galaterbrev. Og som vi var inne i åren at nøyen er ikkje berre ui til løtene tar vi vera frelst, men hon er sjokken alt okkar loiv som tryggvant. Hon er en tøytning av Michael Pastor av och jag lovar som Sigvand. Vi får bara bänta nu. Det som brev och börjar vi är ändå en ingången till hälsa. Paulus han säger Paulus Paulus apostel det är så sände på inte av människan. Jeg helder vi noen mennesker, men vi Jesus Kristi og gode feier, som rast igjen offre innan deg, og alle brøvene i kjammer er og til samkomne og i Galatia. Paulus understryker her at han er sendt på, ikke til noen mennesker sendt han, helder ikke vi noen mennesker, men til Jesus Kristus og gode feier som han er apostel for. Og han leder reisende til han helser alle brødene vi hun er til samkomner i Galatia. Og det minnes vi til at det har vært disse samkomner her. Så vi sitter her i Galatia. Antiochia og Iconium og Lystra og Derb. Det kan godt være reisende her samkomner oppe som var reisende. Og han lever så helsene. Nøyver vi tykkun og frier fra gode, feir og Herre okkar Jesu Kristi, som gav seg sjolvan for synder okkara, for jeg bjerga okkon ut ur hæs og nuverandi ønda heime, etter vilja Guds feirs okkara. Hon vil dord i alder og allar evr. Amen. Han innskjer at nøyen skal være vi okkon og frier fra god. Og det er som god innskjer å gjøre egnet for menneska, til at man innskjer å gjøre okkon, og ikke bare i en løte til å være frelst, men til at man innskjer å gjøre okkon fra til løte vid er frelst, og alle veien inntil vi har tidsen heim i himmelen, til Jesus kommer atter etter søgnen. Og han sier at det er han som eier dårlig, og alt er alle av. Og Paulus er nok så greier i hessen at det er til fra gode han sender. Og han får komme nekk mer enn at han sier 6, det neste som vi kommer til, det her. Vi kommer inn av grunden av hvor han skriver brev. Og det er versene fra 6 til 12. Han sier, jeg understår at det er så kjøtt lett at jeg kan vente borster fra hånden. Vi kattler at jeg kan være nøye Kristuser til Anna evangelium. Som tå ikke annet er, best er hun nækere som vidtla tikkun og vilja rengsnik av evangelium Kristus her. Men om så vidt, eller angel av himmelen kunngjør tikkun annet evangelium enn te som vidt av kunngjør tikkun, han vil banna vår. Som vidt av vår heva sagt, sier nu oppater, kunngjør nækere tikkun annet evangelium enn te som tid av tidje vi, så vil han banna vår. Tal er nu menneskjon til viltar eller gode, eller røyne i at toknas menneskjon. Rønt i at toknast menneskene enn, så vær det ikke tjener i Kristus her.
Vi tænskal er lært at jeg kan vite, brøver, at evangeliet som jeg har prætika ikke menneskeversk. Jeg har jo heller ikke finnet det, eller lært det av nøkro menneska, men vi åpenbering Jesu Krist. Paulus kontanter her. Han sier at det som røyner at venda dikken til et annet evangelium, det her var oregn motiver, det her var skæv motiver til å røyne at det var en avvarskan av dikken. Og han sier at det ikke noe annet evangelium enn det jeg hørte av begynnelse vi. Og han herrer, han sier at det noe som kunnskjer annet evangelium, han vil banna for. Så det hørt til alle. Og her til Negs, man kan si her stendte Negs, og han tar Paulus sier seg årene her bare. Og så får han inn og argumentere. Tåser han for at gjøre noen mennesker til fredstid til å gjøre noen mennesker til viltar, eller godt. Røyner han å taknes mennesker enn, sier han, så vil jeg ikke tjener Kristus. Vi er øktast god mer enn mennesker. Og til det som Paulus sier her, er at han peker å god. Han peker ikke å Paulus av evangelium. Han peker ikke å evangelium til hesen som kommer inn, som han sier var falsklærer eller renklærer. Men han peker å evangelium som kommer fra god. Og han sier det tydeligere i 11. At evangeliet som jeg har pratet er ikke menneskeversk. Han er ikke finst av noen mennesker. Han er ikke lært av, men han er finst av en åpenbering fra Jesus Krist. Jeg tar for en ekva sida om folk. Paulus er øyla kontanter her. Og han sier øyla nekv om målparten tjassar, og han sier eisen nøkker ting om seg sjolva. Men det som jeg halte jo tøytning å lære i Hesson, det til at Paulus tåsar om evangelium gods, og at det ikke hans herre versk, han flyter fokus fra seg sjolva og ivra god. Og det som han sier, og han sier det sætten i eisenet, omhessar her som kommer inn. Det här gör att det bara fyra sin egna vinning. Han säger i sista kapitlet om för att här kunde rosa sig av hållt och tyckare. Säger han med ett land. Paulus pekar av Kristus. Og god. Og det noe som burde erkjent okkara prætike, så det ikke til at vi prætike okkur sjolv, eller fører okkur sjolv fram, men vi alltid peker Kristus. Han som vi frelster, vi leia mennesker til Kristus. Vi peker mennesker av Kristus til god, og ikke av okkur sjolv, eller okkar hoksaner, eller okkar askoaner. Et annet som Paulus eisen sier hebant at men vi åpenbering Jesu Krist. Og Paulus har finnet noe åpenbæra fra Jesu Krist. Og jeg halte til å større en tøytning at vi kan man si at vi skiljer til det som Paulus sier. Tror jeg at hvordan er det i livet ikke akkurat? Hvor det som leter ei okkar opp til å suttja sannleikan? Hvor det som fikk ei okkar opp som sier at det var Kristus som var deir for sinter munar og Golgata Kross? Det noen menneska? Eller det god til Jesus som virkar og løvner seg okkon og leter okkar ei opp? Hvor det som lærer meg nækka til å tikke og næsten, da vi får se dere nye og hitje etter Galatia-brevnen, og vi sørger sannleggene i Galatia-brevnen. Jeg nøyer det frelst av trygg, ikke av versken. Det jeg? Det han som jeg leser, som jeg skriver akkurat? Eller det god?
Og det er tydning for åkken all at vi få oppenbæringer. At årgods vil lade opp. At vi søtja hva det som årgods sier. At vi kommer skilja årgods. Det er åpenbæringene kunne bære og må bære å komme fra god. Vi kunne ikke bytja åkere sannleikere eller åpenbæringer og at det som andre mennesker sia etla mine etla halta. Men vi kunde bygga okkara uppenbaringar etla meningar om kvad annor människa peika okkara gott etla kvad god ger etla kvad han har sagt etla kvad god viskar. Så til tutning og til det som Paulus kjem meir inn og at hette er ikke hans evangelium. Jeg finn ikke det som er til alt dere har finnet fra god. Og til eisen tøytning tar jeg skal tale til dere som er det. Det er ikke, jeg har finnet oppenberinger fra god. Det er god som er lærte årsøyt oppfyr mer. Og så kan man si, ja, til nek og mater god kan oppenbere søyt år. Han kan gjøre det av i beinles oppenberinger, han kan gjøre det i jøk noen at andre kan man se vis og størrelige gods og åpne skriftene og vise hva god har gjort for dere. Men det må være en oppenbering. Jeg og dere må være lett opp. Til annars bygger vi ikke å løyde til han. Så løyde vi å det som andre har opplevd, det som andre mener og halte. Paulus, og så kommer han hvor jeg er i 13, til søvnene til oss her, personlig søvnene til Paulus. Han sier, han greier fra, vi kan lese bare etter jøkken fra 13. Tid har vi hørt hvordan jeg bærer meg et fyr til jeg levde som gjøte, at jeg omettelig har sagt jeg sank om Guds øyne til henne. Jeg får langere gjøte av dem, jeg mener ikke jævnaldre, jeg falt ikke mye noen. Jeg var enn utenere for lærdom og fedre av mine. Men til jeg gode lykke, som er mange lykke har jeg tidsmål meg ut, og som kattler meg ved nøye søgne, at åpenbære sånn søgne mer, for at jeg skulle kunne gjøre evangeliet om han med tilhetningene. Spurt jeg vidt det samme ikke holdt blå til oss, for heldig ikke nyan til Jerusalem, til terra som undan meg våre apostler. Nei, jeg får bort til Arabia og kom så atter til Damaskus. Hette samsværet så vidt jeg som vi leser om i apostlesøvnet, det som hendte her, Gose Paulus, han var ugen, og han søkte av samkomne, og han får langt, en negre javnaldren til hånden, han var utenær. Så lykka er det gode, og han sier, som om mor løy vi har tids mig ut, etla fra til han var føtter, som kallar meg ved nøye søgn. Paulus var en utvald raskaper, det leser vi om i apostlesøvnet. Og litt i apostlesøvnet 9, kapittel 9, vers 15. Her leser vi til god tale ved Ananias. Men Herren sier vi han, fær, til hesen mer utvald og raskabur til å bæra fram navn mot, bæg for hætningar, kongar og israelsmenn. Og så sier han vi han 16, til jeg skal vise honom hvordan jeg han skal løya for navns munnskuld. Og vi kan etter vi her og løyga vel, men jeg husker hette at Paulus, gosse god til å åpenbæra seg for Paulus, det er mittelen god og Paulus. Vi har hørt og la oss i her i Øren Korinthbrevet om hva Paulus sier oppleva. Guds er god åpenbæra for åkken, det er mittelen åkken og god. Men det er så bare tøytning at vi har et personlig samfunn av god. Og det er han som leder skriften her opp for åkken. Paulus var en utvald raskaper, og god han vil til alle tøyer främja sitt verk. Och han utväljer folk vanligtvis till uppgaver. Då vi snackar om utväljningar är det ofta man blir valt till att göra en uppgav för god. Och det här blev Paulus. Han var en utväljd raskaper som skulle bära fram namn gods för hedningar, för kongar och israelsmän. Och allt det här kom Paulus att uppleva. Det som han sier her, Ananias i 16, jeg skal vise honom hos nek, han skal loja for nans munnskuld. Og i Galatia-brevnen, helt atri i kapittel 5,
sista na sex och sista örende. Och örende sejtjan, här säger han här efter Jerry Onchemer Ofri. Tu je ber mestje Jesus har alika med mod. Kjær betyr hatta at Paulus ber mestje Jesus har alika med mod. Og vi kjenner til, det har vært eisen tar jeg tøyne at trealer, det har blitt brennemester. Det har hørt til han den herren. Og det kjenner vi fra at man kunne merke døyr, brennemerke døyr. Men Paulus var mester av å være, om man sier her, oi, merke Jesus her. Han var mester av Jesus. Og tar jeg vidt, Ta i god siv i Ananias. Jeg skal vise honom hvordan jeg han skal loja for hans min skuld. Det som vi er inne i nu, det er personen Paulus. Personlig å søve Paulus her. Hva er et kjente mannen? Hva er det til at han var skratt, lustig etter mer, fyllte mer og stole mer? Nei, han offrer seg selv. Han gav seg selv. Han var utsliten. Og ta i han i endan av løyvesøgnen, og som han sier i Galatia-brev, han sier bare, her er jeg til suttja mot løyv, til suttja mot omvending, til suttja hva det hendte, til suttja hva jeg gjørte, til suttja hva jeg kom til trygg, jeg får ikke rennande til Jerusalem for jeg søtja aksept fra dem tryggvande Jerusalem, fra dem eldste. Nei, jeg kan man säga lustar jag till kattle gods jag sökte han och så pratade jag och Paulus visar timen och här bänt att han ska prata var ohäft av några människor. Det kunde jag så inte lövna, John. Han är inte värre i Jerusalem och lärst. Vad är det nu jag ska säga? Vad är det jag ska lära dig? Hur är det jag ska prata? Nej, det är en uppenbarhet för god. Han finns där för god. Och det står en tydning i lövna, John. Vi kunde inte grunta åkare antal av löv och antal stövjer på det som andra förtäller John. Vi måste har okkar egna forhold til Gud. Alt som er øyelig godt i her som er damer vel, han sier i 16 at Gud lykker jeg, han kaller han ut, og sier i 16 at åpenbæra sånn så innfyr og mer. Paulus ble utvalgt til at åpenbæra Jesus og i hans er liv. Han ble skjønnelig. Og hit har vi ut i kapittel 4 og 19, så sier Paulus dette, bøttmøyne, han kallet Sankon Galatia til tryggvannet for bøttmøyne, som er nå atterføy ved kvølen inntil Kristus er vår kjønnskur i tykken. Kristus blir kjønnlig i tykken. God, han kallet Paulus for å åpenbære Kristus i hånden. For han er god. Og det var det som fylte lov Paulus. Han ble, det var kallet hans her. Det var lov hans her. Fra til løte han kom til trygg, at Kristus, han skulle åpenbærast i liv i hans her. Det var det som han yngste at suttje i Galatarna. Han yngste at suttje at liv, at Kristus skulle bli kjønnelig i livet her. Og det var det som var i ferie vi ble lagt. Jeg var som falsklæreren som kom inn i sankene. Og i Atjan sier han som vågjere, 17 år etter får en nian til Jerusalem å lære Kefas å kjenne, og stekke i 15 dier. Men av hinna apostlen sa jeg omgang, Bert Jakob, braur Haran, sa jeg, til som jeg her skriver til tikkere, for jeg har som Guds vittne at jeg likte vi ikke. Så gjerne ferie etter om i Sørland ikke liker, ja, men personlig kjente henne kristne samkomner i Judea mi ikke. De hørte Bert, han og Aver søkte i at okken, prætikerne og evangelium trunna, som han egnet for atle i øya. Og de prøysa og gode for meg. Så her var en veldig omvending fram i livet av Paulus. Han var skjønnelig,
hon var kommen fra gode, hon var ikke tenkt av menneske. Så det var tøytning for å ta videre frelst, at det er det som vi bytter av. Da det er så sagt, så sier vi til her, at han får, sættene tror jeg, etter foran igjen til Jerusalem, å lære Kefas eller Peter å kjenne. Han helser i Babadja, Jesus her, Jakob, og i 15, så, nei, og i kapittel 2, leser jeg om at han atter foran igjen til Jerusalem. Så kan man spørre, noen ansøkene i Jesus her? Paulus, han pura leser av Øtlån, han finner sin åpenbering fra God. Men nå fører han allugavel til Jerusalem at helse på apostlander og til eldste her oppe. Hvis vi sitter i Galaterbrevet kapittel 5, 6, og hvis vi leser ørende 2, og ørende 5, det vil si 6, 2, sier, «Bere hver annars byrar, og oppfylle såles lov Kristus her». Og 5, «Til ene hver skal bære sine egne byr». Det vil si, vi skulle bære byrarne til øren, men ene hver skal bære sine egne byr. Er det målsøkt, eller ansøkt, og gjør sånn her. Nei, det er det ikke. Det er ikke en ansøkning i at vi i okkara trygg, i okkara åpenbering, og i tog som vi stander av, gjør det i for gode og leser av mennesken. Det er rett. Men vi er heller ikke åheft av mennesken. Det er så begge tingene i livet, og sen, eller til i sen. Okkara trygg er enans grunn av god, og det er som han har lett jeg okkara opp, men vi har bröder och systrar som vi är samma vi. Vi delar året samma vi. Vi delar kanske glädje i herran och allt samma vi bröder och systrar. Och vi diskuterar årgods. Vi har bibeltömmar som är det här. Så bäger tingsinslar väl stiger. Bäger nej och bäger rött. Så det här är i kapitel 6. Så här har vi hver av okkon hever arbeidet okkar egna liv. Hver av okkon skal bæra sine egne byr. Til vi vera dømt etter tog som hver einstakar av okkon sjálf gjer. Men vi skulle eisne hava egne fyrir hos det gonger til øron. Og hvis det gonger illa kjenn øron, ja, men så fer vi til å hjelpa vi kommande å bæra sine byr. Men til frutekar ikkje arbeidna kje vi kommande av sine egne byr. Men vi kunne godt hjelpe. Og så er det ørta, eisene vi okker er trygg, og tog som vi stand av, det er mittel okkene godt. Men selvvande får vi hjelp, og vi hjelper øren, og vi tar av få av vidskiftene i ørta mittel teg og godt. Og det er det som Paulus gjør i denne her Galatia-braunen, han kommer inn, og han røyner av få Kristus kjønskan i løvnen, så de tryggvande Galatia. Det som var færen av lei. Men det er bare så øyeblikket en tøytning. Det er som Paulus røyner å si, at disse mennene som kommer inn og røyner at vidleier dikken, og rengsnikker dikken, tar hoksa mer om seg selv. Paulus, han sier, jeg hoksa ikke om meg selv. Jeg leier dikken og peis dikken av Kristus. Jeg vil at Kristus skal suttes til løyvning av dikken. Og det er en ting som jeg hadde vidt godt kunne lære i det, til nek som råpar seg for kristen, kvært et kjenner til. Et kjenner til som røyner og avvarsk okken, og lærer okken, og forteller okken alt mulig. Et kjenner til at de peker Kristus, og leier okken til Kristus, et kjenner til at de røyner at sauna okken til sin kjols, og skrive inn til sin kjols. Og til er det dømer på det, det er hjemme noen, at til er jag tänker tryggvande som blev eller som lärde prätika som blev över hans rök som leva överflow och skulle ätas för prätika för prätika Kristus är halt inte att det är gott tecken. Paulus fick
i kapittel 2, ikke for å snakke natta nå, men i kapittel 2 tog en gang for kjøtt. I kapittel 2 den store funteren i Jerusalem, hver om de heidningene som kommer til, om de skal lade seg omskjøre. Og Paulus for nyan her beint, og så snakker han i her beint, i kapittel 2. Han sier her beint i 4. I meine for at etterliggende falske brødrene hadde snuks inn og lurer etter frals i okkara, som vi har i Kristi Jesus, så tar kunne gjøre okkara til trealer. For et heim og vik vil ikke så mye som en tøyme i etterlade, for at sannleggende evangeliene kunne standa fast i kjartikken. Men teir, i våre hildene av verden nækka, hva teir nu våre og emmer det samme, god gjør ikke mannamån. Jeg sier, henne mest omhildene og alle det mer åndsje meier. Tvers til måte, da jeg så om jeg var litt opp i hender at hele evangeliet for en avomskårene, enn så Petre var litt opp i hender at hele det for en omskårene. Og her sier vi, kan man se oppgavene til Paulus og Petre. Paulus til hedningene og Petre til jøtene, til at det er omskårene. Så sier han her, han som gav Petri kraft til apostlar vers 8, mittel hinner omskårene, gav meg kraft til samme mittel hedningene. Og ta et av lærte å kjenne nøyene, og i mer vergiven, gav Jakob, Kefas og Johannes, som hilden vår av være stoler, mer og Barnabas i samfunnshånd. Det gav en samfunnshånd. Et annet som viser personligheten av Petri, det vers 11, det tar ju i Petrus eller Kefas kommer upp till Antiochia vid tja dig. Så äter han samma hädning och han har också välkänt sändning, händning. Men tar ju några göter komma ur Jerusalem och nian, tar av omkärningarna. Så hycklar han. Så får han bort ifrån och flottar sig från hädningen. Det tar var göter skulle inte äta samma hädning och det var orätt. Og da stod Paulus opp og sier vi Kefas, vi Petor, at du hyklar. Han sier i 15. Men da jeg sa at jeg gikk jo ikke beint fram etter sannleggene i evangelien og sier vi Kefas, så atler hørt. Da jeg tog som gjøte i erst, livet som hedninger og ikke som gjøte, Göte, hur så kan du ta tvinga hedningarna att leva som göt? Vi är av natur och götar, inte syndare hednar i att, men jag tror jag vet vita människor vill inte rättvist av lovarskan, men vi tryggva Jesus Kristus. Och så lösnar sätter han ät Kefas, tog att han gick emot sannläggande och i evangelium. Han var inte bänge för några människor. Och vi tar rättan ertbor hvis vi er på samme mat. Vi er ikke åttes mennesker, vi er at holde fast i sannleggene og si av fra at vi vil sørge at noen ganger måte sannleggene. Det er sørste som Paulus sier, lukket som om seg selv, som personlige vittnesbor, eller sitt liv, hadde jeg sier han i vers 20, jeg er krossfester ved Kristus, nu er det ikke langer jeg som livet, nei Kristus lever i mer, og livet som er nu livet i holden og livet i trunnen og sånn gods, som elsker jeg meg, og gav seg selv han fire meg. Jeg ser det ikke nøye i gods og gilte, til fast rettvis vi lov, så er jo Kristus deg til lunch. Så alt av Paulus og hans her liv. Han setter seg selv han frem som en vittnesbord, i för Galatern. Och spårningen är, kunde vi sätta åkara liv fram som en vittnesbor för att ha människor som vidfärdast med ett möjligt sasta åkara liv och brott. Standar vi upp för sannläggande öttas vi människor mer än god, så måste Herren hjälpa oss till att haft en slugga vittnesbor. Då vi ska komma till tredje kapitel og fjerde kapittel, så leser vi noe om noen grunnkjøvinger, eller noen Paulus fyrer inn og hvordan hadde de opplevd at de kom til trygg? Hvordan var det at de kom til trygg? Så han spyr de, hvordan var det at de kom?
Hvordan opplevde tid? Han fikk alltid til, og de fikk andan ved trygg. Hedningar, de hadde ikke versk, de hadde ikke fyllt Moselov, de hadde ikke offret for alle sånne feiler de hadde gjort. Hvordan var det ikke? Jo, sier han. De fikk andan ved trygg. Så det, han fikk inn det personlige livet av dem. Så da lastet han fikk fra 6 til 14. Nu får han tänka några grundgivningar ur gamla testament. Han spyr, hur var det vid Abraham? Blev Abraham rättvistgjörder då han hade värsk? Nej, gamla testament lärer att Abraham blev rättvistgjörder då han hade trygg. Abraham var tryggvand. Vid är tryggvand. Abraham han hej onga Moselov. Moselov hon kom ju kan jag nekva du kom ju attanna. Så Abraham hej trygg. Han säger i vers 9 i kapitel 3 så vera ta teg som av trygg är och signa samman vid hinnom tryggvande Abraham. Abraham som tror är god. Vi har inte att och det så jag det här men det är på här på ett. Vi tar til alle atter å være signa her, og han tåser om i Habakkuk, hinn rettvise skal leve ved tryggsøyne. Så dette var det som skriften i Gamla Testamentet lærte, og det som jødene ikke hadde skilt. Der hadde han æra fætan om lovene, at det var loven som gjør det her rettvise. Da loven kom, så hjelpte det Taimon til at livet godlige, eller livet opp til kravgods. Og det er så det neste som han kommer til, en skilvois, eller en logisk grunngjøving. Hva er sattmalen, og hva er lov? Og hvis vi prøver å hitte oss inn til etter tog, til kapittel 15, løper det oss inn ut, kapittel 3 og verset 15 brøver et tale menneskes lia ongen gjør tog til ongen stafest arvarskjell ens menneske eller legger nek at rettog nu var lyftene given Abraham og avkom i hans herre ikke stendur avkomon som om nekvar men som om ein og avkom i tøynom og til Kristus det vil si at i gamle testamentet God talar och ger en lyfte vi till Abraham, ger en lyft till Abraham. Så talar Abraham det god om att alla åter skulle vara signade och avkomma. Och det är inte jötarna, men det är en jöte, det är Jesus Kristus. Det är jag när Jesus Kristus och alla åter i hemma skulle vara signade. Och det är som jötarna ikke hadde skilt, det var til at der hilde at han som ble frelster, han skulle blive en jød, han skulle leve som jøder. Og gjør noen jødene kom sikningen og frelsen. Så det er, hvis vi skulle bli tryggvande, og til Galatia skulle bli tryggvande, så skulle det bli jøder. Men det passer ikke. Det som god til å love Abraham, det var til at det var jøgnet Jesus Kristus. Vi tryggva Jesus Kristus i jøgnet han. Her skulle frelsen komme. Her skulle signingen flåte ut til alle mennesker i jøgnet Jesus Kristus. Så det er nok så store moner å halte at vi alle skulle bli jøter. Det er det som er så fastlæreren tror. Hvis alle kjæres jøter, vi skulle fylte jødskon skikken,
Vi skulle lade oss omskjøre. Vi skulle ikke ete det her og alt annet. At treet frelsene. Frelsene var fint. Jesus Kristus var leir, men det er noe ting av treet. Så vi skulle bli jøter. Nei, sier Paulus. En jøte. Det var bare ikke en jøte, det var ikke Jesus Kristus. Det er en øyelig en radikal brøyting og vi tar oppfattende av hver siktningen skulle komme fra. Og så sier han i Seitjan, det som jeg vil si er dette, sattmala i framman undan er stedfester av god, det kan loven som kom for 130 år siden ikke se det gilte, så hun skulle gjort lyftet lunch. Loven, som de var så stolte av, hun kom nekv sættene en lyft. God er sagt vi Abraham, og jeg kom med tøynen, skulle jeg 18 år være signet her. Og så kommer en lov, der landet for 130 år sættene. Og så spør Paulus, hva er det større tøytning? Hva var det signingen var tenkt at? Var det tenkt at lovene som kom nå, et la være til som var åren, tog teker han etter vi sånn arva kjælen. Altså, det nytter ikke at du brøyde nækka et arva kjæle stedfest, et la anker deg og arven og gilte. Du kan ikke få brøyde at alt annet. Hitt i galdan i år, du må fylgja du. Lyfte fra gode var åren lov. Men ta dyrka i lovene. Og til det ser man ikke ok. Vi elsker å dyrka versk og lover og systemer, halte at vi kunne leve opp til nek, og vise til at vi er at vi klarer at halte nek. At vi klarer å megne nek, at vi klarer å gjøre nek. Det tilteller holdt ikke oss. Og han sier i Nøytjan, hva skulle loven ta til? Jo, loven var løgt av treet, for at lovbrotene skulle komme for deg. Det vil si at loven, hun kom for å gjøre akkurat lovbrott, alt det som vi ikke klarer å leve opp til, at det skulle bli skjønnelig. Det synte ikke akkurat, hun skulle bli skjønnelig. Det skulle suttes hvordan ut av leie syntere var. Det var det som loven var til. Hun var på vise hvordan vanlig just der, hvordan ytla jeg klarer meg å leve opp til standardgods. Og hva gjør loven? Hon trodde hvis jeg fortalte onkna tikkon, du klarade ytla, hatta klarade ikkje, du var vanlig, og Gerd hatta klarade heller ikkje. Og da kommer han inn og sætni og hebeint, og jeg badnar atren, at hon heldur okkon innestongt, heldur okkon nirre, fengai, innestongt, og han, og til det som loven gjørt, hon fortalte okkon, altså, nå klarer det heller ikke, du klarer heller ikke at. Men gjøtene tar det heller at loven var til for å vise at vi klarer det. Så det er ordentlig omvendt. Man viskilt. Så kommer jeg med en søveligere grunnkjøving i fyra. Da snakker hun om arvinge som i baden. Etter åndsje måneder av hånden og trealet. Så langt, altså 4-8, men det sier så langt som arvingen i bad, ikke måneder og hånden og trelle, to at han herre over ødel. Her er det et hus som var ta i døven hver, en var soner til herren, eldste soner, han skulle komme og arve alt, rydgjødøm, alt hus, alt det som var i husen her. Bare. Så her er det et baden til en trelle. Vi er i hvert fall til å spalt for ikke sammen, alt var deilt. Det var ikke måneder også. Sjålt om badnet ikke har herren noen, 80 alt. Så langt man baden, så man under reget, eller under, som man sier ut for, man under fortsatt halsmånen i hushalderen. Inntil til at tog, så ferien har sett. Einer for blodet badnet vokse. Nå kan det ta avgjøret selv. Nå skal det bestemme sjålt. Og det var det som loven var til. Loven var bare en stort av tøy, og helt gjøtt noen kommer inne, vuste av sintene kjatt av mån, og man ble så trøttere av å være under lov, man klarer det ikke. At da Kristus kom, så skulle jeg si fantastisk.
vi kunne bli frelst undan hans loven her. Vi kunne slippe fra hans loven her. Paulus kunne si, det deg fra loven? Loven unga avvarska nam. Han sier i 2.19, du vi loven deg fra loven for at jeg skal leve for godt. Jeg krossfester ved Kristus, og nå det ikke langt resen livet, når Kristus lever mer. Paulus var løster fra loven. Loven har unga ikke rei av en langt. Til Kristus har tidje ban og straff, lovarinnar, öll misbrotene som vi gjør, det Kristus tidje av seg. Og det det som han sier og her, at loven verber en til Kristus kom. Og det som jødene kan man säga alltså är baden därför att vita ger hatt och ger hatt och ger hatt och det är fint ett lavist men baden för att sätta växta till och bona så finner det värst kvart är ju alltså inte trealer i sjustan är soner eller döttrar i har sonar kor jag har badnar rätt sjustan här på och det är som Paulus rörna lära dig att det här var badnarrätt. Det är så mätligare bättre och större än hackren över under lov. Och anker ska bestämma och säga att alla kan det göra. Och så gör det också gärna som har rätt på att till det blir en vuxen, till det blir en stor. Till att ropa eller säga Abba färg. Det var inte så jävla långt, men soner, det är så soner som är arvinge vid god. Men de ville fære atter under lovene. Og han sier vidt deg i 4-20, eller 9, og nå til det var 8, til at togene til ikke kjente god, trelet til under god, noen som er nåttet og ikke god er. Det var Galater. Og nå til det var lærst god å kjenne, ja, det som mer er kjentere god. Hvordan kunne tid nå fære atter, og så sier han her, til en veike og fatteke badna lærdom, som ditt atter av nudjon atle at sel und. Loven og lover til vakt, til fatakt og til en saldomr. Ja, nøyen, hun sterk, hun vener okken opp, og vi frals og fru. Og så kommer han til etter treat, og hebeint, en grunnsyn av treat, vi som en känsloboren grundgöving. Han talar till känslorna till Galater. Och det är en ting som vi heller skulle ha bänken för. Att tala till känslorna till honom. God har vi skapat honom vid någon. Han skapade honom en mindre synare. Han skapade människan. Han skapade en bullade gods. Han skapade honom vid en vite så vi kunde skilja och lära och huxa. Han skapade honom vid känslor så vi kunde älska. Och han skapade honom en vilja. Tror jag tänker. Han vilja så vi kan välja. Och Paulus talar hepa till känslorna i Timon och mitt i kapitel 4 12 12 till Achan. Han minde Augusta värde tog mot Ron. Så tar vi Luka isnit här och Luv Abrahams. Det är nog så harsh. Nu tar han en mynt, allegoriska grundgivning. Han tar en mynt, han tar Luv Abrahams. Han säger Luv Abrahams. Kvar är det bötten Abrahams? Och säger man, kvar var bötten till Abraham? Ismael, han var bötten Abrahams. Och tar vi ett hållt någon. Och Isak, ja. Isak är ett eisne baden till Abraham. Men till Amoner då? Ismael, han var soner efter Holtenon.
kvar fick tävar svara som fick fick Abraham att kan man säga få barn vi Hagar. Men det är inte så god att lägga. God har givit Abraham en lyft. Du ska få avkom. Och det ska vara som skötnar av himlen. Och det ska vara som sant vid sjöarstrånd. Men det tog bara så länge att tog. Abraham blev 100 år. Och han fick det. Men det hände ju inte. Det var inte till. Alltså, det tror inte på att. Och tog rönt det att göra ett eller annat verk. För det första säger Sara, eller Abraham säger vi god. Kanske stäcka tjänaren med Eliezer. Kan han ikke bare være arvinskje, men kan ikke bare gå og tenke han som en arvinskje, og gå og si vi han, nei. Jeg har givet deg lyft. Og så kommer Sara inn og sier, tenk noen Hagar til kvalene, og så kommer Ishmael inn. Og han ble til baden Abraham, så han var født. Men så landet nå, nå kommer Isak. At når alt vågen var ut, at når alt holdes litt, menneskens litt, var ivesteg. Sara var gammal och Abraham var gammal. Nu var hon vid baden. Hatt är en son, ett lyfte man. Hatt är något som god tever görst. Hatt är inte något som människor kunde göra. Och nyhetsstövande hälsan, det är det jag också säger om. Han säger, Paulus säger här bara inte, och 28, og vid brøver bøten lyftesins eins og Isaks. Så sier han, hvor men eins og til ferien han, og i føtter vær etter holden han, til å si Ismael, la etter hånden han, og i føtter vær etter andan han, til å si Isakor, så nu vi, til å si, her var det bært i midtelen, holde og andan. Så jeg sier til, men tog kvært, sier skriften. Han sier, rek ut trælkvinnerne og sån hennerne. Så når trælkvinnerne skal alls ikke arve sammen ved sin hinna fralse kvinner, så det vi brøver ikke bød trælkvinner, men hinna fralse kvinner. Paulus undersøker rettelige kraftige at det ikke plass for baf. Det bare plass for ør. Det ikke versk og trygg. Til annakvært versk, og så man dømt rett og tog, eller det trygg, og man dømt rett og tog. Han ser det så knuskart opp som vi myndte om Ismael og Isak. Nå er togjen færen, men okkara læra hever et det ska suttas och kalla liv. Det är att stanna fastare i nöjen. Att vara nöj i fotler, nöj i ryggen, inte bara milter och fitter. Det suttas av Paulus. Paulus är, han kämpar för nöjen. Han ständer emot det och han är lydra god. Stanna fastare, säger han vid dig. Stanna fast i nöjen. Det är så omöter att stå en tydning för oss när vi är stärsk i nöjen. Annars missar vi frien. Vi missar glädjen. Löv och åker. I 5 aktier till frans är Kristus gjort och fröjar. Kristus är fröj och åker. Man kan inte ha gjort och fröj till frans. Inte till traldom. Det är inte för under traldom. Jag har alltid att jag är färdbara stäckan nu. Men tog ju färd. Men kapitlan är väldigt praktiskt gör och tala om hos liv och åker är fram. Och till att läsa det här och till er högt katt som vi då finns att vi kattlar er till. Och vi klarar inte att leva upp till det åtta när vi är stärsk och nöjd när vi stannar i händ. För att under hållt eller under värsk så är vi i hållt det så är vi åtta för nöjdna. Och så vill jag väl hållsli. Och vi kan gå ända vis ner. Han säger avvuxer andans. Som kommer av trunnen. Är kärleidje. Gleje. Frigör. Längmå. Mildleidje. Göska. Trofäste.
spek for frahalt. Jeg husker om måtte hatt av det som jeg kjenner liv åkere. At det er det som blir sjøngst, som åpenbærest med liv åkere. Så trykker vi at mennesker hadde større mån til dem til Kristus. Og det er en glede til menneskene å være sammen med oss. Og jeg holder det til oss som vi er kattleie til. Og dette skal suttes til løy i oss. Så for å enda. Jeg må ikke ferdig takke deg for det til å underfotle nøye som du har vist oss, vi som er sintere og som er grunnig kvar som vi er. Takk deg for at du elsker oss. Takk deg for at du har givet oss en nytt liv, takk deg for andan som du vil give okkon, en liv okkar som en kraft. Vi takk deg for årtøyt som et ljós, og en vevvisar av liv okkar, av livsvei okkar. Takk deg for det samfunnet som vi kunne hava vi til, det samfunnet som vi hava vi kvann annan ut her. Ta vi der ut her, ta er fri og glede og og til at vi alt gledes om og langes etter og løven okkara. Og til at vi så fein vil det se og i løven ikke være. Hjelp okkara til at du er etter bedre, at livet og i andan og at lade holdt å være dett. Ikke røyne pjøsse på at men livet tær nær så det kan suttjast at vi er Kristus i løg. Signa kan enstengene av okkara og signa ordet til dere. Da ber du om Jesu navn. Amen.